Ja, jeg tror vi får begynne. Mitt navn er Bjørn Lauritzen, og jeg er styreleder i Småkraftforeninga. Og jeg har da gleden av å ønske dere hjertelig velkommen til årets Småkraftdager. Velkommen til alle deltakere, utstillere, inviterte gjester, og ikke minst statssekretæren fra OED. Velkommen til dere. Vi skal som vanlig på disse dagene ha et veldig rikholdig program. Det er fagseminarer, det er workshops, det er en stor leverandørutstilling, det er et bransjetreff for næringen, som jeg vet mange setter pris på. Det er litt næringspolitikk. Vi kan benytte anledningen når vi har statssekretæren til stede. Og så har vi også Norsk Hydrogenforum, som skal ha sitt landsmøte her hos oss i år. Det er ekskursjoner, noen har vært på det, noen har smakt på øl, og ja, det var vel det dere smakte på, muligens. Øl og vin, eller var det bare øl? Vet ikke. Det er nettverksbygging, og det er en festmiddag. Så dette blir veldig bra. Jeg pleier å, eller har pleid da, disse årene jeg har åpnet dagene med å se litt om hva som vi gjorde siden sist. Og jeg skal bruke litt tid på det nå også. Det er jo disse 400 konsesjonene da, som NVE har vært så snill og gitt oss, som er på vent. De er der fortsatt. Men det bygges jo stadig mer og mer av disse. Jobben blir jo for så vidt å få trykt flere av disse i gang. Og mye tyder på at det kommer til å skje. Vi ser stadig lavere byggekostnader, hvilket vil helt sikkert realisere flere av disse 400, i kombinasjon med noe høyere kraftpriser fremover. Når jeg nevnte NVE, så må vi bare si at gratulerer til NVE. Konsesjonskøen er borte. Det er veldig bra. Jeg regner med at vi kommer nærmere inn på det. Jeg regner med Per Sandru kommer litt inn på det. Ja, andre ting i 2017, det var jo eiendomsskatten. Det var kanskje det året vi begynte å fokusere veldig på det, fordi den, sånn som vi oppfatter det, rammer jo de, holdt på å si, ulønnsomme, eller i hvert fall de marginalt lønnsomme kraftverkene, vesentlig hardere enn de mer lønnsomme. Rett og slett fordi eiendomsskatten tar utgangspunkt i saldoverdi til kraftverket, og ikke etter takst og en lønnsomhetsvurdering, slik som på magasinkraften. Det har vi satt på kartet i 2017. Så har vi jo, som tidligere, sagt at vi må nå ta kraften i bruk. Altså, vi leverer kraft inn i markedet. Men nå må vi ha en helhetlig energipolitikk som gjør at vi også tar det i bruk. Og da er det jo flere kabler til utlandet. Det er jo flere på gang. Vi skal jo til Skottland med en kabel, og så videre. Det er ny industri. Datasenteret er i vinden. Og ikke minst hydrogen. Opprinnelsesgarantier. Der er det også viktig at vi ser muligheter etter 2021. Da stopper jo på en måte dagens sertifikatsystem. Og det er jo slik at vi kan ta del i europeiske systemer hvis vi tillater det. For eksempel franske feed-in-tariffer. Hydrogen har jo vært et stikkord de siste årene, altså også i 2017. Og vi har jo hatt en, kall det proaktiv rolle, aktiv rolle i hydrogen, og har disse prosjektene sammen med NVE. Det er vi veldig glad for. Og vi ser jo stort potensial for hydrogen, særlig der man kanskje ikke har nettilgang. Så kan det være et måte å realisere kraftverket og bruke den energien på en fornuftig måte. Så er det også slik at vi mener, eller vi mente da i 2017, at man bør kunne tillate kraftverk over 1 megawatt, også i vernet vassdrag, gitt at det ikke påvirker verneverdiene, og det er faktisk fullt mulig i svært mange tilfeller. Ja, så hva skjer i 2018, eller hva kommer vi til å jobbe med i 2018? Jo, eiendomsskatten, den har jo på en måte vært aktuell, og den kommer vi til å fortsette å følge. Vi ønsker, bare for å repetere det, ikke å fortsatt betale mindre eiendomsskatt, men vi ønsker et mindre trykk de første årene, hvor likviditeten ofte er som dårligst. Så skal vi følge opp kontrollstasjonen 2019. Dette er jo da sertifikatordningen. Jeg skal ikke si så veldig mye om det nå, men det er store verdier som står på spill. Og man må etablere en stoppmekanisme som er forutsigbar, og man må utjevne eller balansere markedet.
slik at ikke man får en kollaps i sertifikatprisen, som vi for så vidt har hatt. Nå er det jo for så vidt litt på vei opp, men det er en reell fare for at den kollapser helt, og da er det som sagt store verdier som står på spill. Så følger vi Statnets forslag til ny tariffmodell. Statnet vil jo øke den, nær doble tariffen. Det kan fort bli dyrt for oss, så vi har gitt innspill der og kommer til å jobbe videre med det. Vi vil også gi innspill til NVEs arbeid med anleggsbidrag. Det er jo for så vidt en litt sånn gordisk knute fortsatt, selv om man har tatt grep, og det er bra. Vi skal fortsatt ha fokus på hydrogen. Og vi skal ta ringvirkningsanalysen vår ned på småkraftverksnivå. For vi mener vi kan dokumentere at samfunnsnytten er stor, og da ofte større enn ulempene. Og det er jo det som på en måte, må til for å få konsesjon. Og så er det gledelig å se at vi har fått en nyhet som heter småkraftregnskap, som vi presenterer i disse dager. Vår samarbeidsbyrå Accountor kan tilby det til de som måtte ønske det til en fornuftig pris. Forsikring må nevnes. Det er en suksess. Der er det mange som har spart store penger. Så vi bare oppfordrer forsamlingen til å sjekke ut forsikringsavtalen som vi har. Og så er det også gledelig at det er en økt oppslutning om småkraftforeningen. Vi har jo fått inn flere medlemmer og store medlemmer, og vi er nå 400-500 kraftverk i drift. Det er veldig mye. Så vil jeg helt til slutt også si hjertelig takk til våre to hovedsponsorer, Sparebanken Vest og Multikonsult. Så herved er småkraftdagene åpnet. Da er det meg en stor glede, selv om Terje ikke kunne komme. Så var vi nervøse for at det helt tatt var noen som kunne komme, med tanke på alt som har skjedd i de sentrale strøk de siste dagene. Men statssekretær Ingvild Smines Tybring-Gjedde, da får du ordet. Vær så god. Tusen takk skal dere ha for at jeg fikk lov til å komme. Jeg vet at Kjell Børge Freiberg, som var her i fjor, kalte seg selv for skuffelsesministeren. Og det er jo det vi opplever, vi som er statssekretærer, at når statsråden ikke kan, så sendes vi. Og ofte så blir man, å nei, kommer hun i stedet for Terje. Og det er jeg ganske vant til, men det går bra. Jeg er i hvert fall veldig glad for å være her. Jeg har min bakgrunn, jeg har jobbet 27 år før i olje- og gassindustrien, så jeg har lang erfaring fra den siden av departementets ansvarsområde på. Jeg har ikke jobbet direkte med vannkraftsindustrien, men jeg har jobbet flere år i Grøner Offshore, som jo bygget dommer. Så jeg har noe erfaring fra det. Ellers så er min inntreden i olje- og gassvirksomheten også fra jeg var profesjonell klatrer og jobbet med det fordi at jeg elsket naturen og jeg hatet olje- og gassindustrien fordi at jeg var opptatt av at naturen skulle være akkurat sånn som den alltid har vært. Og så begynte jeg da å jobbe i industrien og så jo at de som både jobber innenfor det som dere er opptatt av her i dag og det som jeg har vært ansvarlig for i olje- og energidepartementet, var opptatt av akkurat det samme som meg, men at vi kunne drive og verne samtidig, eller drive og ta vare på samtidig, uten at vi ødela naturen. Så jeg er veldig, veldig glad for at jeg også nå har fått ansvar for denne biten i departementet. Vi var tidligere to statssekretærer som delte ansvarsområdene, og nå har jeg fått også ansvar for dette. Så dette er faktisk den første gangen jeg er ute og representerer. Så takk for at Terje ikke kunne komme, og takk for at jeg kan være her. Jeg pleier også når jeg er ute internasjonalt og representerer eller selger norsk teknologi og norsk næring, så starter jeg med å si ladies and gentlemen and gentlemen and gentlemen, og det kan jeg dessverre også si her i dag. Jeg prøvde å telle over hvor mange kvinner det var i forsamlingen, og det var under 10% hvertfall, så jeg tenker at også denne næringen har litt å gjøre ved å rekruttere fra hele befolkningen, for det finnes flinke mennesker, med alle mulige slags kjønn på begge sider. Så det var sånn lite, litt langt unna 8. mars, men jeg tenker at det er på sin plass å få med flere kvinnefolk i denne næringen også. Vel, i alle fall, jeg må også dra rett etter innlegget mitt, fordi at
som ble nevnt her, så er det litt grann brudulje i regjeringen, og vi har et gruppemøte litt senere i dag på Stortinget. Så vi fra FRP, vi føler at det er viktig å følge opp Høyre og regjeringen og stortingsrepresentantene på en veldig god måte, så jeg beklager at jeg må gå, men jeg har vært ute og enten snakket med eller vært og besøkt alle utstillerne før jeg snakket her i dag, og det er spennende bransje dere jobber med, og det er spennende dumseditter dere selger og utvikler, og dette er ikke siste gangen jeg kommer, helt sikkert. Seminaret her er ikke helt tilfeldigvis lagt til Vestlandet. Det er her de absolutt største mulighetene og de fleste utbyggingen ligger, både nå og i fremtiden. Og det er i hvert fall i forhold til vannkraft, høydegradient og nedbør, som vi har utnyttet i mange år, hvor denne regionen representeres aller best. Og ikke de siste årene, ikke minst også småkraftverk. Småkraft har skapt aktivitet og inntekter i hele landet og rundt omkring i hver bygd i Norge i de siste 100 årene. Og det er så avgitt en svært, svært viktig distriktsnæring. Vannkraften har en enorm stor betydning for at Norge har blitt det høyt utviklede og velstående samfunnet som det er i dag. Og når vi jobber for å utvikle et bærekraftig velferdssamfunn for fremtiden, som er regjeringens absolutt fremste oppgave, er det en helt klart fordel at vi har det kraftsystemet som er basert på fornybar vannkraft som vi har i Norge. Og små vannkraft gir et svært betydelig bidrag til vårt nasjonale kraftproduksjon. Og i normal produksjon fra norske småkraftverk per år er størrelsesorden 10 TWh, og bare i 2017 så ble det satt i gang 24 småkraftanlegg med en samlet årlig produksjon på 350 GWh. Det er enormt. Og i tillegg så er 34 anlegg med en samlet produksjon på 550 GWh under bygging. Småkraftverk er en viktig del av kraftsystemet vårt. Men hvis vi skal ta en liten steg tilbake og se på de store utviklingstrekkene som påvirker også oss, så ser vi at energimarkedene i verden endrer seg raskt. Det handler både om politiske valg og teknologiske endringer som også har vært presentert her ute på standene i dag. Og med Parisavtalen som bakteppe, så har det også de siste årene utviklet seg ny politikk for å begrense utslippene fra nettopp energisektoren. Og det gjør seg da særlig gjeldende i Europa. Vi har et ganske annerledes utgangspunkt enn de aller fleste land i Europa når det kommer til disse spørsmålene. Men vi merker også disse trendene i Norge. Vår totale kraftproduksjon, 70% av den er basert på fornybar kraft, mens man har en ambisjon i Europa på 20% i 2020. Men så vil jeg samtidig understreke at det er en del ting som ligger fast. Og grunnleggende sett så handler politikken fortsatt om å fremskaffe den energien vi trenger til lavest mulig pris på en sikker, forutsigbar og bærekraftig måte. Og her har vi gjort masse riktig i Norge, og det er det viktig å ta vare på, og også da i en verden som endrer seg. Energipolitikken og vår organisering av energisektoren har lagt et svært godt grunnlag for å møte de nye utfordringene og mulighetene dette representerer. I energimeldingen som regjeringen la frem for snart 2 år siden, så trakk vi opp hovedlinjene for energipolitikken fremover. Jeg anbefaler alle å lese den. Jeg har lest den fra perm til perm mange ganger. Den ligger på vår hjemmeside. Og de 4 innsatsområdene som vi la vekt på i næringen var styrket forsyningssikkerhet, lønnsom produksjon av fornybar energi, mer effektiv og klimavennlig bruk av energi, og sist, men ikke minst, næringsutvikling og verdiskaping gjennom effektiv utnyttelse av fornybarressursene, altså det å ta kraften i bruk. For det første, i Norge så har vi en svært god forsyningssikkerhet for energi. Vi var tidlig ute med å ta bruk markedet for å skape en effektivt og et sikkert
kraftsystem. Og nettopp effektive og velfungerende markeder står sentralt i denne regjeringens politikk. Vi vil at markedet skal bringe frem mer av fleksibiliteten i energisystemet. Og tilgang på fleksibilitet er avgjørende for nettopp forsyningssikkerheten. Og når nye smarte strømmålere nå installeres i hjem i hele landet, så er det en del av dette bildet. Og det bildet vil ikke, og det behovet vil ikke avta i årene fremover. Og for det andre, så har vi lagt til rette for lønnsom utbygging av fornybar energi. Vi skal ta vare på de eksisterende vannkraften og legge til rette for en langsiktig utvikling av lønnsom vindkraft. Og da må produksjonen bygges ut etter lønnsomhet basert på prissignaler. Og kort sagt, mer velfungerende markeder og mindre subsidier. Det er også derfor vi ikke har satt nye mål under ordningen med elsertifikater som vi har sammen med Sverige. Og jeg kommer tilbake til akkurat det om litt. For det tredje er hovedprioriteringen vår å bruke energien mer effektivt og på en mye mer klimavennlig måte. Og vi fortsetter den store satsingen på Enova som et kraftfullt virkemiddel for omstillingen til fremtidens energisystemer. Effektiv bruk er viktig hvis vi skal nå stadig nye områder for å bruke elektrisiteten vår. Og et eksempel på dette er hvordan Enova bidrar til at næringslivet tar i bruk ny teknologi. Den finner vi ikke minst på Karmøy, der Hydro jobber nå med å prøve ut verdens mest energieffektive produksjonsteknologi for aluminium. Der har de en investering på dette på 4,3 milliarder kroner. Det er et kjempeprosjekt, og hvor Enova har bidratt med 1,6 milliarder. Og det viser at det er mulig å gjennomføre store, store prosjekter som dette. Satsingen på Karmøy er et eksempel på at vi tar kraften til bruk til industriutvikling på ett område. I dette altså aluminiumsproduksjon, der Norge har vært ledende i fryktelig mange år tidligere. Men det fjerde satsingsområdet er nettopp at vi skal ta kraften i bruk også på nye områder. Og vår tilgang på ren energi gir Norge helt eksepsjonelt gode muligheter i akkurat denne sammenhengen. Vi står nå midt oppe i en storstilt elektrifisering av transportsektoren. Norge er det landet i verden med høyest markedsandel i forhold til elbiler. Vi har ved årsskiftet rundt 150 000 elbiler som tusler rundt på veiene i Norge, og 50 000 ladbare hybridbiler. Elbilene utgjorde rundt 20% av nybilsalget, og salget av ladbare hybridbiler omtrent det samme, jeg tror det lå på 18,5%. Så myndighetene legger da til rette for elektrifisering av transportsektoren gjennom et kraftfull satsing på infrastruktur for drivstoff uten utslipp. Enova igjen har sørget for at det er grunnleggende hurtigladenettverk langs hele landets hovedkorridor, altså veinettet. Men elektrifisering av transportsektoren handler mye mer enn om bare biler. Vi har fått helelektriske ferger og batterihybride passasjerskip i tillegg. Et annet felt der vi har spesielle forutsetninger for å ta i bruk vannkraften er for å skape nye virksomheter, er de store datasentrene. Og det er en vekstnæring internasjonalt, og vi prøver å lokke til oss datasenteret for å etablere seg også i Norge. Og for nettopp for å legge til rette for at det er mulig, så har regjeringen nylig lagt frem en datasenterstrategi. Vi har fra før reduserte elavgifter for datasenteret og redusert beskatning av utstyret, og nå vil vi også legge til rette for flere fiberkabler til utlandet for å gjennomføre dette. Og småkraften er helt klart et vesentlig bidrag til at vi har en fornybar, altså overskudd av fornybar kraft, som vi kan bruke til nettopp næringsutvikling og verdiskaping i flere sektorer.
Da har jeg lyst til å komme litt nærmere inn på enkelttemaer av betydning for fornybarpolitikken fremover. Jeg nevnte i sted at vi var enige med Sverige om fremtiden i elsertifikatordningen, og det er jeg svært fornøyd med at vi kom i mål med. Våre gode naboer, svenskene, jeg vet at det er et par tre av dem i salen her også, så vi kan skryte litt ekstra av dem når de hører på også, har satt et mål om utbygging av 18 TWh innen 2030. Og når Sverige ønsker å støtte utbygging av mer fornybar elektrisitet frem til 2030, så er det en god løsning at dette gjøres innenfor det etablerte systemet. Avtalen vi fikk på plass sammen med Sverige i mai, gjør at vi kan gi elsertifikater til alle som har prosjekter som blir satt i drift innen utgangen av 2021. Denne løsningen sørger for forutsigbarhet og stabilitet for forbrukere og investorer, og det uten at det medfører nye kostnader for norske husholdninger, som også er viktig i denne sammenheng. Og når det gjelder situasjonen for småkraft, så er det også gledelig at NVE, Per Sanderud sitter her og skal snakke etterpå, så dere kan skryte mer av han og klappe høyt for han når han har holdt sitt innlegg. De har lyktes å ta unna køen av småkraftsøknader, og det må jeg virkelig gratulere dere med. Det er en enorm innsats som dere har gjort der. Og en del av de sakene vet vi at er påklaget og kommer til å bli påklaget, og vi i departementet er opptatt av at vi skal få tatt klagesakene unna, slik at utbyggere kan kunne nå fristen for å få tildelt elsertifikater også. Og vi skal ikke legge skjul på at det er en del krevende avveininger i flere av sakene, men miljøhensynene er viktige, og de skal vektlegges. Og i tråd med politikken i energimeldingen, så skal det også legge større vekt på at produksjonen skal være lønnsom. Og noen vil si at det er kun opp til utbyggerne som skal vurdere lønnsomheten, og det er riktig. Utbygger må fatte investeringsbeslutningene basert på bedriftsøkonomiske vurderinger. Men som en del av konsesjonsbehandlingen så er det myndighetene som sin oppgave for å vurdere om de er samfunnsøkonomiske gunstige også. Så prosjektet med høy nåverdi vil kunne forsvare noe større ulempe enn marginale prosjekter. Det skjer mye i våre naboland som påvirker oss her i Norge, som jeg nevnte tidligere. Et effektivt energimarked er en vesentlig del av arbeidet for å oppnå de europeiske energimålsetningene. Og det regelverket som EU vedtar for å få til dette påvirker også Norge gjennom EØS-avtalen. Og da er det særlig spørsmål til tredje energimarkedspakke og norsk tilknytning til ACER, eller til byrået for samarbeid mellom energireguleringsmyndighetene. Og der er det vel ingen som har ikke fått med seg at det går en kule varmt, både på den ene og den andre siden i akkurat de spørsmålene. Denne uken, jeg tror det er i morgen, så skal Stortinget behandle spørsmålet om norsk tilslutning, og med de bekreftelsene vi har fått fra Stortinget i pressemeldinger, så er det vel ikke veldig overraskende hvilken vei det går. Men det kan være på sin plass å rydde opp litt i begrepene for å se hva det faktisk dreier seg om. Tredje energimarkedspakke handler om å utvikle et mer effektivt og velfungerende kraftmarked i Europa. Dette er en samling av rettsakter som videreutvikler regelverket for den indre energimarkedet i EU, som Norge allerede er en del av. Pakken vil være med på å sikre fortsatt like konkurransevilkår i Norge og i EU. Det er en innlemmelse av disse rettsaktene i EØS-avtalen som Stortinget nå er invitert til å gi sitt samtykke til. Og forordningen om ACER er en del av denne tredje pakken, og byrået skal fremme samarbeid mellom de nasjonale reguleringsmyndighetene for energi, og i Norge så vil det si NVE. ACER skal først og fremst gi råd og faglig bidrag når det skal utvikles nytt regelverk for energimarkedene i EU.
Og vi prøver ikke å legge skjul på at Norge og EU ikke alltid har felles økonomiske eller politiske interesser på dette feltet. Men som sagt så er det samtidig da, slik at det som skjer i EU uansett vil få betydning for den norske energisektoren. EU er vårt desidert største marked for gasseksport, og vi har allerede felles kraftmarked med våre naboland, som også er en del av EU. Dette handler ikke om å være for eller mot EU. Det handler om å ivareta norske energiinteresser på en best mulig måte. Og det gjør vi ved å påvirke utviklingen av energi, av regelverk som senere vil få betydning for oss, og det skjer fra NVE inn i ACER. Tilknytning til ACER medfører ikke at vi gir fra oss suverenitet over energiressursene våre. Det vil ikke påvirke eierskapet til kraftressursene. Norske myndigheter skal fortsatt avgjøre konsesjoner til produksjonsanlegg, strømnett og utenlandskabler. Så med andre ord, så er det fortsatt norske myndigheter som skal ha styringen med norsk energipolitikk. Og jeg er glad for, faktisk for at regjeringen nå ser ut til å få med seg stortingsflertallet på en god løsning i denne saken og rundt disse spørsmålene. Nå skal jeg runde. Vannkraften er og forblir ryggraden i energisystemet vårt. Og det kan jeg si, selv om jeg kommer fra olje- og gassindustrien, så kan jeg si det en gang til. Vannkraften er ryggraden, ikke olje- og gassindustrien. Småkraft gir et svært viktig bidrag til at vi har et godt og effektivt system med mange gode egenskaper. Vi har en trygg og tilnærmet utslippsfri energiforsyning som er med på å skape verdier og som gir inntekter til lokalsamfunn i hele landet, og ikke minst her på Vestlandet. Og jeg skal gjøre alt jeg kan for å legge til rette for at sånn skal det også forbli i fremtiden. Så vil jeg helt avslutningsvis ønske dere lykke til videre med seminaret. Håper dere får en ordentlig fin dag, og jeg forstår også at dere skal ha en middag eller mottagelse sånn litt senere på kvelden. Så jeg håper at dere også koser dere med det. Om det blir øl eller vin til middagen, kan dere avgjøre selv. Tusen takk for at jeg fikk lov til å komme. Da sier jeg tusen takk til deg for et godt foredrag. Vi føler nok at vi har en relativt småkraftvennlig regjering for tida. Det er vi veldig glad for. Jeg merker med mange av tingene du snakket om, men særlig dette med samfunnsøkonomisk lønnsomhet. Der kommer vi til å følge opp med departementet, fordi at den samfunnsøkonomiske lønnsomheten i småkraften er nok høyere enn det man oppfatter der. Vi har fått gjort egne beregninger, ganske omfattende, og også gått ned på prosjektnivå, som viser veldig gode tall for småkraften. Og det skyldes jo at vi har tilgang på veldig rimelig kapital, som gjør at der genererer store verdier lokalt. Men dette kommer vi tilbake til, vil følge opp med der. Ja, og det synes jeg er fint, og vår dør er åpen, og vi tar dere gjerne imot. Ja, tusen takk. Vi har ikke skjønt alt alltid. Nei, det er bra. Det har vi skjønt på de disse tider i alle fall. Da skal du få med et lite minne hjem. Tusen takk. Ja. Det er ikke diamanter. Nei, det er glass. Ja. Ha det godt. Tusen takk. Tusen takk. Da skal vi videre, og da skal vi snakke om noe. Takk for hyggelig introduksjon. Ja, vi er selvfølgelig fornøyde med at vi har fått avviklet denne køen med søknader. Men det er jo ikke bare for å være snille, men det er jo rett og slett fordi at småkraftnæringen gir et veldig viktig bidrag til norsk kraftproduserende bransje, og sånn sett er viktig for oss å få orden på. Så var den køen for lang da, for 6-7 år siden, men nå er den som sagt, da, som ble sagt, i stor grad avviklet. Jeg skal snakke litt om fremtiden, for det at selv om køen er avviklet, så er det jo mange unyttede konsesjoner, og som vi kan være interessert i blir nyttet, og skal jeg drodle litt rundt det.
Dette bildet ser, dette er brukt veldig mye. Må jeg også si at jeg synes det er utrolig viktig for omdømme. Og når vi snakker om samfunnsøkonomisk lønnsomhet, så går det ikke bare på våre nitidige beregninger, men det går en slags omdømme. Og det er, dere har blitt flinkere og flinkere til å ta i brukt god arkitektur for å styrke omdømme. Jeg tror det er, veldig verdifullt for bransjen, og dette er jo et av de gode eksemplene som blir brukt mange, mange ganger. Den gode nyheten sånn i stort i sånn europeisk sammenheng er jo at selv om vi har et overskudd med fornybar kraft i Norge, og vi tror det kommer til å hele tiden øke litt enn gå ned, det overskuddet, så tørster jo hele Europa etter mer fornybar. Vi ser at nå at når det gjelder strømproduksjon, så er det kun 34% i Europa, er litt over det, kommer fra vann, vind, sol og biokraft, som regnes fornybar, mens 66% fortsatt er kull og gass. Og den kull og gasset, når det gjelder å produsere strøm, den skal erstattes med fornybar over tid. Og det er åpenbart at Norge har billigere og bedre ressurser enn Europa når det gjelder fornybar fortsatt. Så da gjelder det å ta kraft av bruk. Vi kan enten hjelpe Europa ved å produsere mer type kraftintensive varer i Norge, men jeg synes det gjelder ikke at det er veldig sørgelig om vi er i en eksportsituasjon og sender noe netto ut av landet. Og da er det jo slik at for å sende noe ut av landet, så trenger man kabler, og det har vært, som statssekretæren sa, heftig debattert den siste tiden. Vi har jo også vært opptatt av at man skal kunne importere. Når vi bruker stadig mer avhengig av strøm i Norge, så er det også viktig å tenke på forsyningssikkerhet. Som ble sagt, 70% av all energi brukt i Norge, den kommer fra strøm, mens i Europa har en målsetting i 2020 om at 20% skal komme fra strøm. Så vi er i Norge ekstremt avhengig av denne strømmen. Og i Norge så bruker vi 130 TWh, men det kan regne 90 TWh, eller det kan regne 160 TWh. Og hvis det regner 90 TWh, flere år på rad, noe som vi ikke har noe styring på, så er det lurt å kunne importere. Og derfor har vi tradisjonelt sett hatt mye kapasitet til utlandet, til Sverige og til Danmark, for å kunne importere når vi trenger det. Dessuten så importerer vi hver natt og eksporterer vi hver dag, så det går sånn, men netto så ligger vi cirka på null. Men derfor har det spart norske forbrukere mye penger ved å kunne importere og eksportere. Så er det to nye kabler som er under bygging, som er tjukke kabler, 1400 megawatt hver. En til Tyskland og en til England. Det er de stiplede gule linjene. Så er det en annen ting som du skal også legge merke til, at vi bygger kabler til de store forbrukslandene, Tyskland og England. Men det gjør også Danmark og Sverige. Og det er nok sånn at vi tjener mer penger på å la strømmen gå direkte til disse landene enn om det skal gå innom Danmark. Det er ikke alltid lurt, eller norske forbrukere kommer bedre ut av det om man ikke alltid skal lande på Kastrup hvis man skal ha lenger sør i Europa. Sånn gjelder det også med strømmen. Så kom det en innstilling fra Stortinget i går om hvem kan eie kabler. Vi har allerede, og det demonstrerer jo at vi er fullstendig uavhengig av EU når det gjelder om vi skal ha kabler eller ikke. Vi har hatt folkemøter på Vestlandet om den blå stiplede linja, en kabel som skal gå ut fra Eidfjord i tilfelle, og som er et privat initiativ, private selskaper. Og den har vi begynt med å analysere, og så skal vi gi et råd til OED i løpet av dette året, med tanke på om den bør få konsesjon eller ikke. Det er OED da som avgjør det, så vi er rådgivere i dette. Den innstillingen som noen leser den i går, så ser det vel ut som at vi skal kunne fortsette å behandle den, men at det er Statnett som skal eie over tid. I den grad man den skulle få et ja til konsesjon, og det vet vi ikke ennå.
bli ja eller nei til det. Men disse kablene gjør at prisen i Norge kommer til å stige litt. Det betyr at de som produserer strøm får litt høyere pris. En sånn type kabel gjør kanskje at prisen i Norge stiger med et øre sånn i 2030. Dette analyserer vi opp og ned og frem og tilbake. Men det er i den størrelsesorden, så det er ikke dramatisk, men det er, ja, det er noe økning i prisnivå i Norge som følger av kabler. Det betyr at de som produserer strøm kjenner litt mer, og de som bruker mye strøm, de får litt svakere bunnlinje. Sånn er det på med det. Men hvis vi er i nettoeksportsituasjon, så vil jo landet totalt sett tjene. Så hvordan er det med prisene da? Ja, sånn historisk sett, så hvis den ser på den øverste røde linja, det er prisen som en ny fornybar produsent vil få. Det er altså med elsertifikatprisen er lagt på den kraftprisen som dere får i markedet. Så hvis den legger sammen den kraftprisen og elsertifikatprisen, så er det sånn historisk sett så ganske bra. Det er noen topper som er litt høyere, men historisk sett så er den prisen dere får akkurat nå, den er ganske bra. Ser han også at den elsertifikatbidraget til sluttprisen, den har vel avtatt litt over tid, slik at man ikke får så mye ekstra som det man fikk tidlig i denne perioden. Og derfor er det jo, som ble sagt her fra Småkraftforeningen også, viktig selvfølgelig hvordan denne ordningen, som selv om vi skal utdanne i 2021 som nasjon, de reglene som er på hvordan du skal trekke inn sertifikater og så videre, er ganske viktige for hvordan den ekstra påslaget vil gi utslag på den prisen som dere vil oppnå for strømmen. Så har du den siden da, når elsertifikatprisen går ned, så får dere litt mindre enn det dere ellers ville fått, men forbrukerne betaler også mindre. Kostnadene for forbrukeren for subsidiering av ny fornybar er halvert i forhold til det som vi trodde, eller som OD trodde, da proposisjonen ble sendt i Stortinget i sin tid. Så er det vel ikke alle som synes det er veldig fælt. Som myndighetsorgan så synes vi kanskje at det er fint at forbrukeren betaler mindre, men det betyr også at dere får mindre ut av dette. Men vi kommer jo å følge dette tett sammen med Sverige, med svenske myndigheter, også i tiden fremover, slik at den fungerer mest mulig etter sin hensikt. Da. Så er det jo sånn da, som det er sagt her, det er behandlet veldig mye konsesjoner. Nå har jeg satt disse tallene her helt fra 2000, og som sier da at vi har behandlet ca. 1500 saker. Og så er litt i underkant av 1000 av de er behandlet de siste seks årene. Og så er det litt en del flere ja enn nei, men hvis du ser på TVH, så er den relative forskjellen enda større. Så det sier jo at det er relativt sett flere større som har fått ja enn de mindre. Vi er lettere å få gjennom de relativt større, sånn i snitt og sånn i stort da. Så er vi selvfølgelig veldig godt fornøyd med å få avviklet den køen som var på 800-900 saker, men samtidig også si at det er jo viktige naturinngrep, så det burde vel heller ikke gått fortere enn dette. Altså det må være litt ydmyk for at man lærer underveis, og at sånn sett så tenker jeg at det har vært en rimelig tid å avvikle køen på. Så er det noen få igjen, og vi får nesten ikke søknader inn. Så er vi som selvfølgelig NVE, vi er selvfølgelig opptatt av det store bildet, og det har jo Ingvild, statssekretæren, også vært inne på. For øyeblikket så er det historisk høyt utbyggingsvolum i Norge. Vi forventer, eller det er 7,7 TWh, jeg bare minner om at, ja, hva skal se det i forhold til, vi produserer sånn normalår 133 TWh eller et eller annet sånt. Så det er veldig mye under bygging. Og den dominerende produksjonsformen er jo vindkraft, men også mye på vann. Og som det ble sagt her, det er 34 som er under bygging nå, små vannkraft, og en del på både opprustning og på vannkraft, men det er stor vindkraft som er den dominerende produksjonsformen.
På vind så er det sånn at nesten, det er ikke knapt et eneste nytt prosjekt som ikke er 100% finansiert med utenlandskapital. Det er den typiske trekken for nye vindkraft. Nå ser jeg ikke de der alle, du har jo Fosen, det er jo Statkraft inne og så videre. Men de nye prosjektene som vi ser kommer opp, det er utenlandskapital. Prøv å kikke litt på småkraft også. Det er litt krevende å følge denne utviklingen, men vi sier at omtrent 13% av totalproduksjonen er nå på utenlandske interesser. Så er den andelen økende, det ser vi helt klart, men det å akkurat følge dette fra år til år har vært litt vanskelig å få helt nøyaktig tall, men det er ca. 13% utenlandsk kapital. Vi som NVE synes jo ikke dette er veldig skummelt, mener vi. Og det å få inn ulike typer eiere, det er i utgangspunktet greit nok, tenker vi, i dette. Og det er jo fortsatt en relativt liten del. Så er det jo sånn da at, som også er nevnt, det er mange som ikke er bygd. Det gjelder jo både vann og vind. Det er masse ubrukte konsesjoner på vind, men det er også det på vann. Og på småkraft så er det 429 prosjekter som utgjør ikke en ubetydelig produksjonsmulighet for landet. Og grunnen til dette, det er jo at nå for første gang i historien i Norge så har det fått en alternativ teknologi som er veldig effektivt. Og det gjør jo at hele vannkraftnæringen, ikke spesielt småkraft, men også småkraft, må ha et kostnadsfokus med tanke på å drive enda mer effektivt. Ellers ikke så får dere trøbbel med de prisbildene som vi ser fremover, på grunn av ikke minst at det kommer alternative teknologier. Her har vi rangert alle ubrukte konsesjoner etter lønnsomhet. Jeg har brukt 4% kalkulasjonsrente i dette, fordi jeg tror investeringsbeslutningene ligger nærmere det. Vi bruker 6 når vi gjør den samfunnsøkonomiske analysen, om man skal få ja eller nei, men her har jeg brukt 4%, for jeg tror det er mer realistisk i forhold til hva som en investor vil forvente av avkastning. Og det vi ser her, ja, det finnes ganske mange lønnsomme vannkraftprosjekter igjen. Vi har sagt, sånn, hvis man ser volymmessig på dette, så er det ca. 2 TWh. Men så finnes det veldig mye vind. Og her, på vindsiden så er det også mange, altså de konsesjonene her, mange er gamle. Det vil nok være mange nye potensielle prosjekter som ikke er søkt om enda, eller som er under behandling, som gjør at den der gule streken er enda lenger enn dette. Og så er det mange vannkraftprosjekter som har så høye kostnader at vi ikke tror at de vil bli realisert noen gang. Og hvis du ser inn på Y-aksen, for å kalle det det, så er kostnadene for ny vind med 4% avkastning, den ligger da rundt 30 øre. Og grunnen til det er jo på en måte at det er en veldig teknologiutvikling, større møller som fanger mer vind og som er bedre design. Det er det ene, og det andre viktige årsaken er at finansieringskostnadene er blitt veldig lave på vind, og det er det vel også delvis på, i hvert fall, altså de utlendingene krever liten lav avkastning. Så det er en tøff konkurranse, men det er mye lønnsomhet, mye muligheter i vann, men det gjelder jo da å være veldig bevisst på kostnadssiden for å få dette i orden. Vi tror jo at prisene, selv om vi får mye vind inn i Norge, heller kommer til å gå litt opp enn de kommer til å gå ned. Og prisene i Norge, bare minner om det enda en gang, at de settes av fossile brenselspriser i Europa. Kull og gass bestemmer prisene i stort i Norge, og så kommer den CO2-kvoteprisen, er den andre viktige faktoren over tid. Så vannbalanse og vindbalansen gir noen sånne variasjoner rundt et eller annet middel som settes av prisene i Europa. Sånn har det vært lenge, og sånn er det. Og mye misforståelse rundt det, tror jeg. Så litt tilbake til den litt sånn mer overordnet politikken. Vi, ja, som Ingevild sier, norsk politikk er å øke strømforbruket, for å si det sånn, i Norge enda mer. Og hvorfor det? Jo, fordi vi ønsker å få ned CO2-utslippet. Og da i Norge så har vi nesten ikke, ja, vi har lav CO2-utslipp
på land i Norge, og derfor fokuserer man på bilbransjen, for det det en av de få utgiftsslippende kildene vi har igjen. Og da vår jobb som NVE å få den strømmen fram, da, så disse hele transportflotten kan gå på strøm over tid. Men det som greia der er jo også for oss, det jo, ja, for det første skal vi da ha en forsyningssikkerhet. Det katastrofe hvis vi ikke får fylt den der transportflotten en dag da, uten strøm, hvis det skulle bli en eller annen tulleball i nettet, eller i produksjonen. Og det andre, og det da må da balanseres også opp mot de kostnadene. De planene som nettselskapene rapporterer til oss, så bare legger vi sammen, og så beregner vi opp hva nettleia er noen konsekvens hvis vi skal gjennomføre alle de planene, det at nettleia kommer til å øke med 30%. Det ingen av oss som synes at det noe særlig ordentlig, og derfor jobber vi veldig mye for at det skal heller investeres litt mindre enn litt mer, og så skal det investeres smart. Og en av de greiene som vi da holder på med er at vi prøver å få tak i den fleksibiliteten, for det som driver kostnadene i nettet er det samtidige forbruket. Tirsdag morgen klokka 23. januar mellom 8 og 10 og mellom 4 og 6, det driver kostnadene veldig opp i nettet. Så vi ønsker å ta ned de toppene, og det derfor vi stresser og får mye kjeft for at vi ønsker å innføre noe som øker fleksibiliteten i bruken. Så det trenger vi både for å balansere produksjon og forbruk, for hvert millisekund skal den være akkurat lik, og så ønsker vi å få ned køene i nettet, og det tjener alle forbrukerne på, fordi at da blir kostnadene mindre, og det er kostnadene som må betales på et eller annet tidspunkt, og i Norge så er det ikke industrien, men det er forbrukerne som betaler de kostnadene. Så vi prøver å få tak i de billigste fleksibilitetskildene. Vi er godt utstyrt med regulerbar vannkraft i Norge. Kjempeviktig at småkraft bidrar slik at du ikke prøver å bruke den fleksibiliteten sånn unødvendig, at småkraften da bidrar i det. Men vi også har vi den type fleksibilitet. I Oslo koblet Statnett ut 400 megawatt, når det var som kalles nå, hos forbrukere som var villige til å selge inn den fleksibiliteten. Men vi også ønsker å få tak i forbrukernes fleksibilitet, og vi ser på prisingssystemer på det, som er omdiskutert, men som gjør at forbrukerne kommer billigere ut enn det de ellers ville gjort. Så vi prøver å få tak i den billigste fleksibilitetskilden til enhver tid, for å håndtere både køen og for å håndtere produksjon og forbruk, og balansere det. Så har det vært mye styr da, rundt ACER og de nye ordene i Norge, hvor vi er en del av den diskusjonen. Vi har en avdeling som skal være den uavhengige regulatøren, og som skal være uten politisk instruksjon. Tror ikke jeg verden blir veldig forskjellig for oss av den grunn. Men det vi er opptatt av er å påvirke nytt regelverk som kommer som følge av EØS-avtalen. Kan man selvfølgelig være for eller mot EØS-avtalen, det er helt greit. Men så lenge vi er med i EØS-avtalen, så kommer de inn, og da er vi opptatt av å påvirke. Så nå tar de inn det som heter tredje energimarkedspakke, som gir noen regler. Og så jobber selvfølgelig EU ufortrødent videre med nye regler. Svært maskineri som gjør det. Og den neste pakken, den heter ikke fjerde pakke, den blir kalt vinterpakken. Det som er litt viktig å legge merke til for dere der, er at, og det ble i og for seg allerede nevnt, det ligger en del forslag som gjør på en måte at støtteordninger som man bruker i andre land også kan brukes i for eksempel Norge, men da får de på en måte rapportere til Brussel fordelen av å ha en økt fornybar satsing. Så tyske subsidier kan brukes i Norge, det ligger som en del av denne vinterpakken som gjør at man også kan få tak i utenlandsk støtte til mer fornybar produksjon i Norge. Skal huske på også at den elsertifikatordningen som vi har, den ble innført som følge i stor grad av et ønske om å øke fornybarandelene i Norge, som kom som et EU-krav. Nå skal disse nye fornybarandelene økes ytterligere i Europa, men den blir ikke landspesifikke, og jeg tror ikke, det ser ikke ut som det er noe politisk ønske om å gjennomføre noen nye støtteordninger i Norge, men det er mulig da kanskje å
få tak i noe støtte fra andre land. Vi får se, men den der er nå under diskusjon, er ikke vedtatt. Men vi som virksomhet er opptatt av å påvirke selvfølgelig i tråd med norske interesser. Og det får vi nå mer mulighet til gjennom at vi kan sitte ved bordet i dette såkalte ACER. Til slutt så vil jeg bare si at jeg synes det er kjempeflott at Småkraftforeningen og andre tar initiativ til å se på hydrogen. Vi får penger av oss, men ikke så veldig mye. Og se på samspillet, for jeg tror ikke det er en... Altså, vi er veldig opptatt av alt det vi skal gjøre er teknologineutralt. Vi gir ikke ekstra subsidier til sol, eller til småkraft, eller til sånt. De skal liksom klare å hevde seg i kraft at de er konkurransedyktige. Så det er en ting, men en annen ting er at vi tror at det er, ikke minst lokalt, at det er mange teknologier som kan bidra til sammen, så gjelder det å skru sammen dette på en intelligent måte. Det tror vi er mye lønnsomhet i, at man ser svømmebassenger, biblioteket og den enkelte husholdningen i sammenheng, og så bruker man den teknologien som skal til for å gjøre det mest mulig. Kostnadseffektivt, og hydrogen og bruk av det kan være en av de å produsere det når det koster enten for mye med nett eller når prisene er svært lave på strømmen. Så det på en måte å prøve å se ting i sammenheng, det tror vi er lurt å ha en fremtid, og jeg tror også det er business å kunne være gode til å integrere ulike typer teknologier slik at det samlet sett blir bra. Det var det jeg skulle si. Så takk for oppmerksomheten. Ja, takk skal du ha. Jeg har sagt det før, men jeg tror vi skal være glad at vi har et samarbeidsorientert direktorat som NVE. Jeg tror andre bransjer sliter mer med sine direktorater enn vi gjør med vårt, selv om det er litt irriterende av og til. Så jeg vil si tusen takk, også takk for pengene til hydrogen, og så håper vi å fortsette samarbeid med dere fremover. Glede av samarbeid med dere. Takk skal du ha. Da er det jo sånn at vi, som Per var inne på, vi er fortsatt en del av verden, og økonomien, den generelle økonomien, det betyr noe for hvordan også vår bransje utvikler seg. Og vi har jo sett vannet for å ha et makroøkonomisk foredrag på dagene, og det kommer nå. Det er sjeføkonom Jørgen Gudmundsson i Sparbanken Vest, som flere også har hørt tidligere i år. Vær så god. Nå er det slutt, folkens. Altså ikke småkraftdagene, men tiden for lave renter. Jeg kan aldri huske å ha opplevd så lave renter. Men jeg har ikke levd så lenge, så jeg spurte bestemoren min, har du opplevd så lave renter før? Nei, det kan hun aldri huske å ha opplevd. Men hun hadde også spurt sin bestemor når hun levde da. Kunne du huske å oppleve så lave renter? Nei. Men hun hadde jo spurt sin bestemor før det igjen, da. Så basert på min familiehistorie, som strekker seg ganske langt tilbake i tid, så har vi klart å gjennom familiehistorien lage en historisk kurve på renter som strekker seg 5000 år tilbake i tid. Det er ganske fantastisk. Til før-babylonsk tid var renten om lag sånn 20%. Romertiden røffelig rundt 8, rundt Jesus tid, på bedaglige 6%. Og frem til nyere tid så opplevde vi en liten sånn dipp ned under den store, altså i mellomkrigstiden og rett før 2. verdenskrig. Tok rentene seg kraftig opp. Men nå er vi på et historisk bunnpunkt. Og nå skal det snu. Og dette er jo et bilde som er ikke bare bestemoren min som har laget det, bestemødren min og oldemødren min som har laget dette bildet her. Det er også Bank of England. Så dette er internasjonale renter. Går vi over til Norge,
så ser vi også helt siden Norges Banks begynnelse i 1816, så har rentene aldri vært lavere. Så jeg tenkte jeg skulle bruke foredraget i dag til å fortelle hvorfor rentene skal opp, og ganske snart. Og for å begynne, så må vi alltid begynne med han karen her. Det skjer, altså det er en oppgang i verdensøkonomien som har startet med USA. Når han i tillegg har blitt kompis med han her, da tar man vekk litt av usikkerheten. Det som skjer i USA er jo det at, der er jo festen egentlig allerede litt i gang. Litt vanskelig å se her kanskje, men dette er et bilde av styringsrenten, altså de absolutt aller korteste rentene i USA, og 10-årsrenten. Der har sentralbanken i USA allerede økt renten flere ganger, ventes å øke nå denne uken her, og 3 ganger til kanskje ytterligere i år. Og hvorfor gjør du det? Jo, han har innført en skattereform som har virkelig satt hjulene i gang i amerikansk økonomien. Ledigheten har falt, lønnsveksten har tatt seg opp, og inflasjonen, den har begynt å øke. Og det er ganske godt tegn på at nå kapasiteten er taket i amerikansk økonomi. Man får ikke tak i kvalifisert arbeidskraft uten å øke lønnen. Det øker en kostnads- og prispresse. Inflasjonen går opp. Rentene går opp. Så i USA er en økonomi som går så det griner. Og når Trump inviterer til fest, ja, da svarer verdensøkonomien. I oktober i fjor så lagde IMF, det globale pengefondet, anslag for verdensøkonomien og ulike land. Og det var en ganske bra veksttakt man skisserte da. Nærmere 4% vekst, eller litt over 3,5% årlig vekst for verdensøkonomien. Nærmere 2,5% for USA, og ganske anselig for Europa, som har ligget skikkelig brakk lenge etter finanskrisen med statsgjeldskrise, og de har fortsatt stor ledighet. Men går over til januar, 3 måneder etter, så må IMF oppjustere anslagene sine ganske kraftig faktisk. De øker verdensøkonomien til over nesten 4%. USA øker til over 2,5% til nærmere 3%. Og selv i Europa går det veldig bra. Samme for 2019 må de også oppdatere vekstanslagene sine ganske kraftig, bare på 3 måneder. Og det som er gledelig at veksten ser til å ta seg opp i USA og Europa, er jo våre viktigste handelspartnere. I tillegg så har oljeprisen steget. Den har doblet seg fra bunnen i begynnelsen av 2016. Den ligger nå og kruser rundt $60 fatet. Det er det vi venter, er på en måte litt mer eller mindre det nye normale nivået. Vanligvis er det sånn at når oljeprisen faller, så svekker kronekursen seg. Det så vi gjennom oljebremsen i 2014 og 2015. Men siden begynnelsen av 2016, når oljeprisen doblet seg fra $30 fatet til $60, så har valutakursen vår ligget ganske stabil, svekket seg i ny og ned faktisk. Og det har på en måte vært en sånn dobbeleffekt for norsk økonomi. Det er ikke bare et sunnhetstegn at kronen svekker seg. Det har jo vært fordi at utenlandske aktører har vært litt mer bekymret for norsk økonomi, høy gjeldsvekst og fallende boligpriser. Den frykten ser nå ut til å avta litt, men vi bærer fortsatt med oss den svake valutakursen. Og går vi til lærebøkene, så hvordan påvirker utlandet norsk økonomi? Jo, altså økt vekst ute, det gir økt eksport her hjemme. Som en liten åpen økonomi, med stor kystlinje, så er vi, og stor eksportør, ikke minst Vestlandet, som står for nesten halvparten av all eksport i Norge, så er det at det går bedre ute kjempebra for norsk økonomi og Vestlandet, og det gir økt eksport. Svakere kronekurs, det er på en måte en dobbeleffekt, for det gjør at våre varer blir billigere i utlandet, så det gir ytterligere økt eksport, så det er en dobbeltgevinst. Vi får en økt aktivitet på Vestlandet, kanskje positive smitteeffekter. Det er i hvert fall det læreboka sier oss at skal skje. Men hva skjer da? Jo, det vi har sett gjennom perioden fra 2000 til 2013, hvor
oljeinvesteringer og oljeaktiviteten gjorde en stadig større del av norsk økonomi, så steg lønningene våre i forhold til våre handelspartnere, de steg mye mer. Det gjorde at den kostnadsmessige konkurranseevnen svekket seg. Det er denne kurven viser. Det er et tegn på at når den er 100, så har vi likt lønnsnivå som våre handelspartnere. Når den øker, går over 100, da har vi høyere lønnsvekst enn våre handelspartnere. I tillegg så har kronekursen styrket seg. Det gjør at våre varer ble dyrere utlandet, så vi får en dobbelt negativ effekt gjennom denne oppgangsperioden. Likevel så klarte vi å holde arbeidsledigheten nede, og vi var konkurransedyktige, og mye skyldes jo at oljeprisen steg i samme periode, så at prisen på den varen vi solgte mest, den steg også, så vi kunne ha råd til å ha høyere lønnsvekst. Men når det snudde, og på kort tid kronekursen gikk fra å være 7 kroner og 30 øre mot en euro til 9,56, ja, da fjernet vi nesten 10 lønnsoppgjør, bare ved hjelp av kronekursen. Så kronekursen er en utrolig viktig omstillingsvenn å ha når det går dårlig i norsk økonomi. Arbeidet videre nå er å holde lønnsveksten nede for å opprettholde bedre kostnadsmessig konkurranseevne. Men det har vi klart å gjøre gjennom denne omstillingsfasen. Det andre er at det har begynt å snu i oljerelatert virksomhet. Oljeinvesteringene, som bunnet nå i slutten av fjoråret, har begynt så sakte men sikkert å stige igjen. Og da er det særlig feltutbygging, er den delen av oljeinvesteringene som gjør det bedre. Og da er det ett felt spesielt, og det er Johan Sverdrup. Det alene sørger for en oppgang de neste 3 årene i oljeinvesteringene. Og det drar med seg veldig mye av næringslivet på Vestlandet. Og det ser vi her. At det går bra i oljerelatert virksomhet, det har smittet over til resten av økonomien. Dette er bedriftene selv som leverer anslag til Norges Bank, som sier hvordan det går i deres bedrift. Da ser vi at i november i fjor så var det negativ vekst blant oljeleverandørene, og det steg til ganske bra positiv vekst i januar. Og så forventer de nå neste 6 måneder ytterligere vekst. Det har smittet over til tjenesteyting, som har opprettholdt den gode veksten sin. Industrien har begynt å løfte seg. Bygg og anlegg, som vi ventet skulle falle, faller ikke så mye. Hvorfor ventet at vi skulle falle? Jo, for boligprisen har falt nå et år, og de har bygd for mye en god stund, og nå er det på en måte tid å omstille seg litt. Men det er ikke så mye fall som vi hadde frykt på forhånd. Varehandelen har også begynt å løfte seg. Og det ser vi her også, blant forbrukerne, at vi har gått for en periode hvor målt i volym, hvor det nesten ikke har vært noe vekst i detaljhandelen, det vi bruker etter at vi har betalt lån og plassert penger på sparekonto, til å ha en kraftig økning i forbruket gjennom fjoråret. Det ser vi også på forventningen, den figuren til høyre, at husholdningene begynner å gå tilbake til skikkelig normale tider, og vi forventer, de er ganske positive til fremtiden. Ledigheten faller, og den faller mest her på Vestlandet. Rogaland faller den kraftig. Vi er ikke tilbake til der vi var før oljebremsen startet, og skal kanskje ikke tilbake dit. Men det er veldig gode tegn både i Hordaland og Rogaland, Sogn og Fjordane, som ikke var en del av oljebremsen. Kanskje merket mer i mye oppsving på grunn av turismen, har ledigheten falt hele tiden. Norge som helhet, som er den lyseblå linjen her, den er nær det vi kaller normale nivåer. Dette har vært utviklingen frem til nå. Det går veldig mye bedre i norsk økonomi. Godt hjulpet av det som skjer ute. I tillegg så har Norges Bank, og det skal vi bruke ett minutt på, har fått en ny forskrift for pengepolitikken. De har altså fått inflasjonsmålet sitt redusert fra 2,5% til 2%. Og så sier Finansdepartementet og Kongens statsråd gjennom forskriften at inflasjonsstyringen skal være fremoverskuende og fleksibel,
slik at den kan bidra til høy og stabil produksjon og sysselsetting, samt å motvirke oppbygging av finansielle ubalanser. Det Norges Bank svarte på at dette er egentlig sånn vi har drevet pengepolitikken. Dette har ikke noe vesentlig endring for hvordan vi setter renten. Men fra 2 til 2,5%, altså når man sier vesentlig, så er det greit å gå litt inn i detaljene. Jeg og flere med meg har sagt at dette vil føre til alt annet like, at renten skal litt raskere opp enn tidligere, fordi at hvis man styrer etter noe som nå plutselig blir litt lavere, og faktisk inflasjonen ligger lavere, da er avstanden mindre, da kan man akseptere en høyere rente for å nå det målet. Så hva sa Norges Bank forrige uke? Jo, de sa ikke at renten skulle opp i september, det er det jeg sier. De sa at renten skulle opp etter sommeren. Fra å si at renten skulle opp i desember i år, eller kanskje begynnelsen av neste år, til å bli ganske sikre på at renten skal opp en god del før. Finregner vi på det Norges Bank leverte fra seg av tallmaterialet, så er det rimelig sikker på at det er i september. Og dette her er begrunnelsen som man kan liksom regne på det, hvilke faktorer som har bidratt til at renten heves. Og det er jo særlig den innenlandske etterspørselen, de lyseblå søylene, og de søylene som er veldig vanskelig å se nå, de grå søylene som er utlandet. De bærer jo egentlig hele oppgangen i renten, sånn som vi har snakket, ikke sant? Om at det går bedre i verdensøkonomien, det smitter over til Norge, produksjonen har tatt seg opp her hjemme, og etterspørselen stiger. Det som er litt interessant å se her, er jo disse oransje søylene, endringen i inflasjonsmålet. Det trekker opp renten litt på kort sikt, de nærmeste kvartalene, fordi at man er nærmere målet, men på lang sikt så bidrar faktisk et lavere inflasjonsmål til at rentene skal være lavere. Hvordan kan det ha seg? Jo, du kan tenke deg at likvekstrenten til Norge, det er summen av realrenten pluss inflasjonsmålet. Realrenten er ikke noe Norges Bank kan bestemme. Det bestemmes av strukturelle forhold som produktivitet, som befolkningsvekst. Og når du da legger på et lavere inflasjonsmål, så vil du da få en lavere rente over tid. Det betyr faktisk at rentenivået i gjennomsnitt på lang sikt kommer til å være noe lavere, men det betyr også at lønnsveksten kommer til å være noe lavere, fordi at inflasjonsmålet er lavere. Men det er noen risikoer også i forbindelse med denne renteoppgangen. Det er åpenbart at han her er en risiko i seg selv. La oss komme nærmere tilbake til det. I siste rapport fra Norges Bank så nevnte de ordet usikkerhet 37 ganger. Ikke unormalt mye, men litt over normal. Og de er særlig usikre på virkningen av høyere rente og økt proteksjonisme. La oss se på proteksjonismen først. Siden begynnelsen av 60-tallet og frem til nå, så har handelen vokst mer enn verdiskapingen. Vi øker importen og eksporten mer enn det BNP gjør globalt sett. Og da får du sånne positive ringvirkninger. Økt handel skaper økt vekst, og vice versa. Og særlig når Kina og sånt kommer med inn i bildet, så får vi et stort tilbud av lave kostnader, som vi da ønsker å handle med. Så hadde handelen, den hadde seg en liten dipp i 2008, når finanskrisen kom. Og så har handelsveksten flatet litt ut, kanskje i etterdønningen av dette her. Men så frykter man da fremover økt tegn til handelskrig og handelsbarrierer. Når Trump går ut og sier at han skal ha straffetoll på stål og aluminium, så svekker ikke det Norge direkte, men det svekker det gjennom at Brasil, som er USAs største, eller som eksporterer mest stål og aluminium til USA, blir usikre. Eurolandene, som også gjør det samme, blir mer usikre. Da vil man typisk investere mindre, redusere fremtidsaktiviteten sin. Det igjen vil typisk ramme Norge,
hvor da eksporten til de landene igjen vil kunne dempes. Så vi som så sårt avhengig av handel, bør være litt i hvert fall skremt når sånne ting skjer. Og i tillegg så jo ikke, nå har den akkurat blitt avklart, eller del av det, men det gjenstår å se virkningen av brexit-forhandlingene mellom Storbritannia og EU. Det andre, og det mener jeg dette en virkelig store usikkerhetsmomentet, hvordan vi, jeg og dere i salen her, som til sammen, og så legger vi til resten av Norges befolkning, utgjør halvparten av etterspørselen i norsk økonomi. Privat forbruk står for 50% av BNP. Denne grafen her viser effekten av 1 prosentpoengs økning i utlån og innskuddsrenten på inntekten vår. I 2004, hvis renten ble økt med 1 prosentpoeng, så falt inntektsveksten vår, eller den disponible inntekten, altså inntekten fratrukket rentekostnadene og inntektene, med 0,5 prosentpoeng. Gjør vi samme øvelsen i dag, så faller inntekten med 1 prosentpoeng, så en dobling. Det vi også vet at renteutgiftene og inntektene, det skjevt fordelt. Det noen, altså det ikke de samme som har store renteutgifter, som har store renteinntekter. Det gjerne typisk de som har store renteutgifter, har veldig lite renteinntekter. Man har ikke et stort lån og masse sparemidler samtidig. Det gjerne de eldre av oss, fordelt på noen få som har renteinntekter. Og de har en lavere tilbøyelighet til å bruke mer penger på forbruk, jo mer penger de får. Det gjerne de som har mest renteutgifter, som har en størst tilbøyelighet til å bruke den ekstra kronen de får på forbruk. Så når renten øker, og deres inntekt faller kanskje mer enn det ene prosentpoenget, så vil de typisk stramme inn enda mer på forbruket. Det gjør at rentevåpenet, som Norges Bank og Øystein Olsen rår over, er sylskarp. Mye skarpere enn før. Og det kan bidra til å dempe den oppgangen, siden vårt forbruk utgjør halvparten av BNP. La meg oppsummere. Det går godt i verdensøkonomien, og det tegn til at det går veldig bra i norsk økonomi også. Og det særlig Vestlandet som nyter godt av veksten ute og hjemme, siden det her eksporten først og fremst kommer fra. Det resulterer at Norges Bank kommer til å sette opp renten før, og vi tror den kommer til å bli satt opp i september. Ikke så mye allerede, det er kanskje med 0,25 prosentpoeng, så vi går fra 0,5 til 0,75, fortsatt veldig lave renter, men retningen er ganske klar. Men vi er også usikre på hvor kraftig denne høykonjunkturen blir. Den kan bli kortvarig, og rentevåpenet det er skarpere enn på lenge. Tusen takk for meg. Tusen takk til deg. Det er som sedvanlig en fryd å høre på deg, fordi at du greier å forklare dette på en måte som alle forstår. Og jeg ser ikke bort for at vi ses også på senere småkraftdager. Dette var veldig pedagogisk og bra. Så tusen takk. Da skal vi over på et tema som er ganske sånn kjernetema når man eier og driver kraftverk og bygger, ikke minst. Det er hydrologi. Hva er grunnen til at man kanskje produserer mindre enn man trodde, for eksempel? Det vi vet er at hydrologi i små felt, det er krevende. Og har vært vanskelig å treffe helt på. Er det sånn at Multiconsult har sett på en god del småkraftverk bygd ut i Norge, på ulike årsaker til at produksjonen ikke ble sånn som man har tenkt. Men det inkluderer også tekniske årsaker, eller at prosjektet ble endret og sånne ting. Akkurat i dette foredraget så skal vi med erfaringsgrunnlag fra 100 kraftverk snakke en del om hydrologi i små felt. Og så vet vi at årsaker til lavere produksjon kan være så mangt, og ikke bare hydrologi.
Så da sier jeg vær så god til Geir Helge Kiplesund I Multikonsult. Ja. Da vil jeg nå si takk for at jeg fikk komme. Som sagt, jeg skal snakke litt om hydrologi og litt sånn trasige ting som at anlegget ikke produserer helt det en har forventet. Som sagt, jeg heter Geir Helge. Jeg jobber I Multikonsult og jobber mye med hydrologi der. Så litt om bakgrunnen her. Det har jo vært bygd veldig mange småkraftverk de siste 15-20 årene. Jeg har holdt på med det her I 19 år, og vært med på det. Når jeg startet, så da var det ikke mange søknader som ble sendt inn. Men det økte på noe voldsomt etter hvert. Og så det jo litt, en skjer jo det at mye anlegg har jo produsert mindre enn en ventet, men har jo egentlig ikke haft noe tal på det. Og så det jo litt det at dere småkraftverska, det ligger jo I navnet, de noe små, og da har du jo ikke rom for å drive og regne veldig detaljert på ting, og ting må gjøres litt kjapt og enkelt. Nå I de senere årene så har det jo vært ganske mye kjøp og salg til småkraftverk. Og det jo det som litt bakgrunnen for at jeg har fått kikket litt mer på det her. Så vi har fått kikket noen av de større utbyggerne litt mer I korta. Det flere utbyggere som har stått bak de anleggene der. Men mye av det jo blant annet småkraft, norsk grønnkraft, blåfall. Men inni der så det jo mange, det har vært mange oppkjøp underveis der, og de aktørene der, de har også kjøpt opp en del anlegg som har vært til salgs av ulike grunner. Blant annet fordi at ting ikke har gått helt som planlagt, så må ta det for det det her. Det er ikke alle anleggene. Det her ca. 100. Så det er ikke representativt for det hele. Hele befolkningen til kraftverk, så å si. Og det ja, varierer ganske mye alder også, men brorparten jo bygd de siste 15 årene, typisk. Og spredd litt utover. Ja, det vi har sett jo det at når vi ser tallene, så det veldig mange som har produsert mindre enn det som var lagt til grunn ved investeringsbeslutninger. Det her nå nok bakgrunnen for det her at jeg også en kar fra Akila, en som heter Anders Stie Plynne, og en André Aune Bjerke I Blåfall, så laget en artikkel til noen internasjonal vannkraftkonferanse her I høsten. Så det litt sånn det kom til det her. Så det litt sånn... Det her ikke, det stod I det bladet som ble delt ut I dag at det en rapport vi har laget på Multikonsult, men det en liten overdrivelse. Det her en sånn hobbyprosjekt. Så det ikke en stor rapport vi har brukt hundrevis av timer på å analysere alt mulig rart. Det her oppsummering av mange erfaringer jeg har gjort meg opp igjennom snart 20 år, og tal som utbyggeren har fått fram, men det ligger mye rart I de tallene der. Så vi ser jo det at blant annet så ser vi det noen geografiske forskjeller. Vestlandet og nordafor, så virker det som det har vært mye vanskeligere å treffe på produksjon. Og det har jo blant annet med hydrologien å gjøre. Det mye enklere å si noe om hydrologien inn på Østlandet enn det ute I bratte Vestlandsvassdrag. Så sånn skjer det.
De som over streken, de har produsert mer enn det som var lagt til grunn, og de som ligger under har produsert mindre. Men som sagt, det er mye mer enn hydrologi som ligger inne i det her. Prøvde også å se litt på om det var gjort mer arbeid på de større anleggene og sånt noe, men det er store anlegg og små anlegg, og hamna omtrent likens. Her ser vi jo da effekten av skatteregimet, som ikke er helt gunstig, sånn som jeg ser det. Nå kommer det jo til å bli fylt opp litt i det området der, etter endringen av skatteloven, men ja, bare flytte problemet, så. Men det var det. Så litt om hovedårsaken her. Det ene er jo at vi estimerer feil ganske enkelt. Det er vanskelig. Vi skal si noe om årsavrenninger der vi holder på å planlegge. Vi må si noe om hvordan varierer avrenninger over året. Kanskje er det noen målinger der, men målinger er nå en gang befattet med usikkerhet dem også. Og så driver vi å modellere, vi gjør produksjonsberegninger. Det ligger noen begrensninger i dem også som gjør at det du må forvente helt til slutt, ikke er det tallet du får ut. Og så er det også det der med noen psykologiske faktorer, så å si. Det er noe gjerne sånn at alle som er involvert i en sånn prosess gjerne vil at det her skal bli noe tå. Og da er det lett at den kan bli litt for positiv. Så ikke steng bort helt den lille stemmen at det bakhøver, som de vil si at det venter noe litt og tenk litt om. Og må ha litt is i magen nå. Men så er det jo mye tekniske forhold som spiller inn her også. Det har vi sett på veldig mange anlegg. Elmek-utrøstning. Du får alt fra dyrt top-end utstyr og til billig kinovare og alt imellom. Og det har jo ikke konsulenten lagt inn i produksjonsberegningen. Det ligger ikke inn i konsesjonssøknaden. Så det er jo noe en vet kommer, men du setter ikke nødvendigvis tall på det. Og det er jo ikke dermed sagt at en allverk skal gå for den dyre løsningen. Veldig ofte så vil jo den billige løsningen være den riktige økonomisk sett. Men da må det også være klar over at man tar en litt større risiko i forhold til nedtid og sånne ting. Nettilknytning har også vært et problem på en del av de anleggene der. Det er en del anlegg som har vært bygd med utilstrekkelig nett. Med viten og vilje, men ja, det var nok ikke tatt inn i tallene i alle fall. At i noen år så må vi kjøre med mindre kapasitet, for at det ikke er bygd ut nett enda. Så det er noe som en må korrigere for hvis en skal se mer detaljert på det. Og prosjektering og utførelse. Prosjekteringsfeil, det skjer noe. Det bygges feil. Rørbrudd har jo vært et problem på flere av de anleggene som vi har kikket på. Så det koster det også. Det viser seg i tallene. Og så er det litt andre faktorer. Naturfare, har jeg sagt. Altså, skred har vært en problemstilling. Det er anlegg som får inntaket fylt opp til storstein. Kjem deisandes ned fjellsiden. Rørgata som blir ødelagt. Det er lekkasjer på grunn og grunn. Det er mye rart å ta hensyn til. Og det er jo sånt som man gjerne ikke tar med når man sette opp et tal på forhånd. Og så er det jo litt der med drift og vedlikehold. Det er noe en gang sånn at
du kan ikke drive et småkraftverk sånn som du driver et stort kraftverk. Det har vi nå sett på ganske mange større kraftselskap som prøver å drive småkraftverk på samme vis som de store anleggene, og da blir det ikke noe penger igjen til det i alle fall. Så det må, vi må tenke litt annerledes, men det innebærer også det at er det litt vanskelig tilgjengelig, så ferdig. Du sender jo ikke ut folk midt på natta da, for å få starte opp, så mister du en del flere timer med produksjon, men det koster mindre enn alternativet igjen. Så hva med det der med hydrologi da? Det skal tenke seg litt om. Bare noe så enkelt som å finne rett nedbørfelt. Her er det på innsiden av Folgefonna, hvor det er et lite kraftverk. Måge heter det. Hvor det var et konsesjonsfritt anlegg. Så der har man nå i en tidlig fase regnet et nedbørfelt og avrenning og greier. Det var vel faktisk NVE som gjorde. Og man har nå trekt opp noen feltgrenser og litt sånt noe. Men det ble ikke sånn til slutt. Med tanke på avrenningen i alle fall. Den ble mye mindre. Og nå jeg ser jeg på avrenningskartet at nedbørfeltet er trekt opp sånn. Det er ganske mye som må forsvinne oppi der. Og jeg er ikke overbevist om at alt det der bidrar i noe særlig grad heller, for det er en ganske kraftig fjellkam oppå der. Så hvor mye som egentlig passerer den, jeg er litt usikker på. Jeg har ikke vært der selv og kikket, så... Men det er noe sånt som en må være litt klar over. Og det har jeg sett mange plasser, så du har vatten som kan finne på å drenere flere veier, og myre som du ikke helt vet hvor renner hen, og sånt noe. Det, sånt noe. Bommer du på arealet, så bommer du direkte på hva du får ut til slutt. Det er fryktelig viktig å ha kontroll på det, spesielt når du ikke måler. Har du målt, så vet du jo hvor mye som renner, men når du bare skal gjette på hvor mange liter per sekund og kvadratkilometer er det, så betyr de kvadratkilometerne ganske mye. Så om det er 3,4 eller 2,2, det smeller ganske hardt. Og avrenningskartet tenkte jeg skulle si noe om også. NVE har jo laget et fantastisk verktøy for oss, som heter for avrenningskartet, og nå har de også laget masse automatiserte greier på det, hvor du i bunn og grunn kan trykke på et punkt på kartet og få opp et nedbørfelt, og hvor mye vatten som renner der. Men alt skal brukes med forsiktighet. Jeg ville aldri vært investert basert bare på det. Fordi at ja, NVE selv har jo sagt at usikkerheten i avrenningskartet ligger på i alle fall pluss minus 20%. Og jeg vil vel si at for småkraftverk så kan den ofte ligge på litt mer også. For det er jo en del forenklinger og ting som er gjort i det avrenningskartet. Det er noe som vi ser litt på i det eksempelet her, hvor vi har et par målestasjoner. Hangkjern og Hølervatten heter dem. Vi kikket på et småkraftverk som var i nærheten der. Og hvor vi ser på avrenningskartet har jo ganske forskjellig avrenning. På det lille feltet så er det på 22 litt per sekund kvadratkilometer. På det store så er det på 16. Men vi ser det at hva som er målt på det lille så er det jo bare ned på under 18. Og du ligger på omtrent det samme på det store også. Så hvis den da regner om til sånn cirka, det blir ikke 61,90 her, men 69,90 har jeg regnet om til, bare for å ha noe som er noenlunde sammenlignbart, så ligger vi ned på under 15. Det er ganske langt unna 22. Og det er jo noe med det avrenningskartet, at det er noen sånn høydegradienter der i nedbøren som er lagt inn. Og de kan slå litt ekkelt ut.
spesielt for småkraftverk, der du har litt bratte forhold. Fordi at regnskyene, de er ikke fryktelig presis. Så om det er lav avrenning etter kartet nede i dalbotten og veldig høyt opp i lia, så er det ikke nødvendigvis fullt så finmasket, egentlig. Men det kan gjøre det at det kraftverksfeltet som skjer på oppe i lia får for høy avrenning i forhold til hva det egentlig er. For det kanskje skulle være glattet ut litt mer. Så det er noen sånne systematiske problemstillinger som kan komme spesielt når det skjer på små felt. Så ja, og hele datagrunnlaget vi bruker og sånt, det er jo en del feil. Sant? Der er det som er den virkelige verdien, kan du si. Men så har du en del tilfeldige feil, det er spredt litt rundt omkring. Du kan ha noen systematiske feil, med at det er et eller annet problem med målestasjon, plasseringer. Så kan du ha noen grove feil som dukker opp også. Og alt det der er noe som en må ta hensyn til. Det med vannføringskurva, det er jo en sånn problemstilling. Det her er en nedlagt stasjon, så det er et litt utrert eksempel, så å si. Men det viser litt hva som kan skje, da. Hvor du har en del, god del målinger, en kurve som passer helt supert. Men du ser jo også at den dekker ikke så godt, fordi at største registrerte vannstand var oppi der. Så da var det ifølge en kurve her kanskje godt over 800 kubikk. Der oppe i Ranelva, forresten. Så skulle vi se på noen utbyggingsprosjekter, og så fant vi ut med å lage en vannlinjeberegning for det området der. Da tok vi også det og kikket litt på en målestasjon der, for at vi tenkte vi skulle bruke den som nede i grensebetingelse i modellen, men det gikk ikke bra. For da så vi jo det at når du kom litt oppafor der målingene slutta, så vider det seg ut veldig, og den matematiske kurva, den bommer fullstendig. Sånn at på den største målingen der, så var det kanskje 1800 kubikk i stedet for 800 kubikk. Det der er jo på Flomma, men spesielt hvis man driver og skalerer fra et felt til et annet på middelverdi, altså gjennomsnittet, da tekser Flommaen der og dreier opp og ned gjennomsnittet. Er du veldig usikker på dataen, så kanskje få konsulenten til å regne på medianverdien i stedet, den midterste. Den spretter ikke så mye opp og ned. Oi, der var det litt tregg. Og så er det noe med også at vi har jo ikke målstasjoner som er særlig representativ. Da er det sett noen gang at de driver og slår sammen tidsserier. Da er serie A og serie B, så lager vi en gjennomsnittsserie. Det har vi gjort her. Problemet er at gjennomsnittsserien, den ble jo akkurat like som den ene serien. Det har jo litt med at ting skjer ikke nødvendigvis samtidig i de to elvene. Og da kan du få noe glatting i tida og litt sånt noe som gjør at det der ikke henger ihop. Så gjør det enklere. Regn produksjon på den ene og regn produksjon på den andre og ta snittet. Så hva vi kan gjøre? Vi må prøve å ha et litt bevisst forhold til det vi holder på med her er usikkert. Og at det i all vei er mulighet for at det blir feil underveis i prosessen. Og så at den prøver å korrigere for feil i den graden får til det. Og prøve kanskje å kvantifisere usikkerheten også. Etter hvert så begynner det å bli muligheter for å gjøre det der relativt greit. Helt enkelt det er bare å gjøre noen usikkerhetsanalyser. Da. Bare se hva tåler vi til variasjon her. Om man ikke skal gå på de litt mer avanserte statistiske metoderne. For det har noe mye vært at
vi kommer frem til et tall og ferdig med det. Og det er noe litt sånn at konsulentene, vi gjør som regel ikke mer enn vi blir bedt om. Fordi at det blir noe gjerne dyrt nok lav. Så vi må gjerne ha spør for å få noe som er litt mer ordentlig. Så litt oppsummert. Det er vanskelig det der, spesielt på småkraftverk. Hydrologien er vanskelig, det er bratte felt, de oppfører seg ikke sånn som noen av målestasjonene vi har. Så det er usikkert. Men viktig at den er klar over dem, og gjerne se litt på hva det har å si. Og som sagt, spør de rette spørsmålene. Men også det at vi må være klar over at det er mye potensielle tekniske utfordringer som kan spille inn her også. Så om du har et produksjonsestimat, så tenk litt på hva er det som kan komme til å dra ned det tallet der, før en tar den endelige beslutningen der om å bygge eller ikke. Det er jo ting som en som regel er klar over at er der, men ofte ikke flink nok til å sette tall på. Også at den passer litt på hva som kan skje rundt naturfare og den slags. Og jeg har sett mange anlegg har jo hatt problem med massetransport og T-stopping. Der har det jo skjedd mye senere år i forbindelse med ulike inntaksløsninger, koanlariste for eksempel og sånt noe. Men det er verdt å ha gjort seg opp en mening om det. Bare følg med på elva, så skjer noe, hva som kommer, hva som skjer. Så det var egentlig det jeg hadde tenkt å si. Jeg har brukt opp tiden min også. Da sier jeg bare takk for meg. Takk skal du ha. Dette er et tema som vi vet har vært mye til besvær, og som har vært diskutert mye i bransjen i flere år, og her var det mange gode momenter å ta med seg videre. Så tusen takk. Vær så god. Takk, takk. Da, etter pausen, så skal kraftprisene opp, så da håper jeg at alle kommer inn igjen. 13.40, presis her igjen. Da er det lunsj og messevandring.